Maiden Scouting Network, Scouting Platform and Global Data Analyst. Specialist. Emmy on the call. Kommer ikke noe offside-flagg, og Mikael Karlsson kan ha spillet der. Nå kom det mål.
overtone. Og så ikke flagget oppe. Det Mikael Carlsen som må score. Og det gjør han også. Iskall alene med Andreas. Inn til Sandal. Og Johanne på venstre. Som på beina igjen. Og Carlsen bøyer og bare klinker til. Og så gjør han også det. Og så det 3-1 til Mikael. Det runder borte mot Hødd. Det var da første gang gjennom tidene at de to lagene møttes i seriesammenheng. Ja, fint spill. Skal vi få en stor mulighet? Og det 1-0 til bortelaget Hødd. Og det Mann som også hadde veldig god, veldig god kamp mot Sandnesund. Men nå skjer de andre enden for Ranheim. Kommer innlegget. Der Bakani ute, og så kan den settes i mål. Innlegget fra Anton Vindri. Og så da. Professional highlights. Awesome. Super stark. Interesting.
Football Professional Highlights. Professional Highlights. Aiden Scouting Network.